hovedfokuset mitt på den serien her er ikke at jeg skal vinne eller komme til finalen i det hele tatt. Det er bare at jeg skal være fornøyd med egen innsats. Jeg skal gå ut på gulvet med selvtillit, og jeg skal være dødsglad. Sånn som jeg en gang var, og sånn som jeg kommer til å bli igjen. Litt fortere. Ja. Og så må du huske å strekke tærne. Det der kommer til å gjøre så vondt. Jeg er så jævlig usikker på meg selv. Altså, fy faen. Hallo. Det er natten før konkurransen dag 1. Og jeg har vært hos Melinda og farget etterveksten. Jeg linker Instagramen og alt sånt til henne i beskrivelsen. Så skal jeg ta på en ny runde med selvbruning før jeg legger meg. Og så skal jeg også fikse håret mitt. Og klokka er allerede 11:30. Dette er grunnen til at jeg liker å gjøre håret dagen før. Fordi sånn som dere hørte på forrige video, så skulle jeg egentlig bruke disse extensionene som jeg kjøpte fra Bobbys, som da ligger oppi her. Fordi at jeg synes ikke det ble noe fint. Jeg synes det så ut som en hekseparykk nesten. Så derfor så valgte jeg å gå for eget extension. Så nå har jeg rett og slett tatt utrolig mange bobbypins opp her, og så har jeg gjort en liten dot foran. Så jeg bare håper at det her sitter, og at det ikke blir helt ødelagt når jeg danser. Men jeg synes det ser veldig kult ut akkurat nå. By the way, det er egentlig sånn her som jeg har lyst til å ha håret mitt. Jeg skal tupere det litt mer i morgen. Men jeg vil egentlig ikke at det skal være i en dot foran, men jeg ser på meg at hvis jeg bare har det sånn her, så kommer det til å bare falle ned, skjønner du? Men jeg tror jeg skal prøve å ha det sånn her den første runden, og hvis det går til helvete, så får jeg bare feste det sånn etterpå. Jeg likte det mye bedre sånn her. Men jeg skal selvfølgelig gjøre det større bak, men det gidder jeg ikke å gjøre før i morgen. Så nå lurer jeg på hvor lenge jeg har sovet i dag. Så jeg har sovet i hele 38 minutter. Så akkurat nå er det her jeg driver med. Denne her lagde jeg faktisk alt for sterk. Hei! Skulle bare vise dere hvordan det gikk med håret mitt. Jeg dør. Jeg er faktisk så fornøyd akkurat. Nå har jeg snart sprayet en hel hårspray inne i håret mitt. Men hvis det holder seg sånn her, så er jeg mer enn fornøyd. Nå er det på tide. Nå har jeg gjort det kjedelige. Så nå er det på tide med... Kanskje jeg skal ta opp og kjønne litt så det ser ut som jeg lever. Nå er det på tide med øynene. I'm happy with the look. Mamma og pappa skal komme og se på meg i dag. Så da bare venter jeg på at de skal komme, og så tror jeg vi drar rett til det. Oh my god. Yes! What the fuck? Du hørte seriøst ut som jeg hadde en dæmon inni meg. Ikke gjør det der. Da er vi der snart. Oh my god, jeg gruer meg. Tid!
Til dere som spør hvor gammel Marianne er, jeg vet ikke. 300 kilo. Effekt med kamera der, Camilla. Hvordan tror du det kommer til å gå, Camilla? Ikke da! That was fucking rude. Det som jeg redd for kommer til å skje, da, jeg tenker hvis jeg bare får blanka. Ikke gjør det for dansen, du. Nei, vet du hva vi ikke har? Camilla? Vi har ikke nummeret mitt, og det fordel. Ellers så vet ikke dommerne hva de skal skrive ned når jeg skal videre. So, ladies and gentlemen, I think this is the right time to introduce my big brother. He's an asshole. What the fuck are you doing, queen? Get out of the way, this is not your time to shine. Camilla, nå tar hun meg på dritten. I got you. Hei, følg Camilla og gi henne veldig masse abonnenter og likes. Det er bra. Vil dere si noe bort det? Nei, jeg skal ikke ha. Så hovedfokuset mitt på den serien her er ikke at jeg skal vinne eller komme til finalen i det hele tatt. Det er bare at jeg skal være fornøyd med egen innsats. Jeg skal gå ut på gulvet med selvtillit, og jeg skal være dødsglad. Dere er delt inn i to puljer, og første pulje er 320 til og med 540. Syv dansere, dere er pulje 1 og pulje 2. Dere må holde dere klare. Lykke til! Så er det jo en til som har bursdag. 16-18 år, så altså årets danser er kun for deg i dag da. Så vi kjører 1, 2, 3 og en hurra til da. 1, 2, 3. Kan vi resten av over 18 år ut på gulvet. Så gleder vi oss skikkelig til å ta på akkurat dere. Jeg er like nervøs som deg. Så det er bra. Ja! Jeg begynner å gråte. Tusen takk skal dere ha. Da går vi over på annen forsøk. Og vi skal starte i kjem 12-14 år. Og dere er fortsatt delt i 2 minutter. Første pulje er 460.
31, 32, 33, 34 og 436. Jeg fikk øyekontakt med denne dommeren i hvert fall. Jeg føler at jeg danset veldig mye. Dere er 10 dansere på gulvet, og det er 3 av dere som skal videre til neste runde. Så pass på ikke drepe hverandre. Vær så god. Hvorfor gjør jeg den samme delen 2 ganger etter hverandre? What the fuck? Tusen takk skal dere ha. Da ønsker vi kjempe under 10 år ut på gulvet. Det var dere. Nå har vi gledet oss kjempe. Går derifra og føler at jeg kunne ha gjort bedre, så det tror jeg er da jeg kommer til å bli mest irritert. Si at den jenta der, hun er en fuckings engel, hvis du ser på videoene mine. Jeg elsker deg. Hun kom heller ikke til finalen, men som dere ser, når vi går ned fra trappa og finner ut at vi ikke er i finalen, så snur hun seg til meg, så sier hun, du tar det med slow, vet du. Altså, what a fucking angel, I love you. This is what it's all about, people. I love you. Hva faen gjør du her? Hvem er jeg? Og nå er jeg bare usikker selv, men nå vet jeg at det er mange her rundt som har sett den videoen, som vet at jeg er usikker på armene sine. Hei. Jeg er ferdig med å danse 2 danser nå.